Regnet fortsetter falla från en himmel så grå. Jag måste finna mig en plats att vila nu när natten faller på. Finna ett tak över huvudet till natten är min lång. Finna skydd för natten, för den vill bli lång och hår. Jag hade inte drömt om något slikt, nej. Det var ju kanske en dröm om han och innendörs, men inte att det skulle bli så stort och omfattande som det här. Men nu skönte jag att det är kvart där, i hvert fall när jag började skriva här på 94, att det är ju lite av en historia du kan förmedla. Det är något som borde förtäras och slika ting. Da. Och det tror jag vi klarar ganska bra. Brinner en eld kan jag se. Långt ute i fjärran ett ställe. Nu kommer du närmare. Hei, Ailo. Hei. Hei. Ja, men nå bør vi jo få tur, da. Skrøpelig lyst til å bli berømt, da, vet du. Det, og nå er vi på, i 79. Vi hadde kommet fra en tur i jorda rundt, og med en god venn som nå er borte, som heter Bertil Reithaug. Og han har vært familiefar, og vi kjørte opp fra Hamar til Røros. Og hvem av oss som kom på at vi skulle skrive om karolinerne, det har vi helt vært vi aldri enige om, men det kan godt Bertil få, for det at vi prøvde å snakke om indianerne i Amerika og Sør-Amerika, og kanskje, ja, vi var rundt hele, og så ligger ideen rett ut av dørstokken vår, ja, om karolinerne, og da var gnisten tegnet med en gang, og jeg tror en par viser har vært skrevet sommerkvelden, og de er noe med enda. Går her og passer på, jeg anser etter regn for alt som nå kan skje. Dag som natt. Men de har en jubileumskonsert, du skal synge det du også. Ja, jeg vet ikke helt det er det. Du trenger manager. Ja, du. Du snakkes. Det er mye vært skrevet ut på her også, på kontoret her, på det i 94 og så utover. Og han er på der og så. Det ble skrevet mye ut på her da. Ja. Og når det kom folk da, hvis du var i en sånn boble da, så kom folk sitt bare og avsluttet og så fortsatt med handel, så er det klart at der ene gikk utover andre da. Det er ingen tvil om andre. Så. Men det har vært det? Ja, sånn i ettertid så er det jo det. Det vil ikke være foruten elden, for eksempel, for å si det slik. Det betyr jo mye for meg en dag i dag ved den. Det kommer vi til å gjøre forhåpentligvis i stund fremover også. Det brinner en eld, jeg kan se. Men min Gud, hva hjelper det? Jeg kan ei komme dit. För jag orkar inte mera. Jag
Det her har vi ikke klart å få opp og gå hvis ikke vi hadde et orkester i ryggen. Et band, og det var jo det jeg var med til da, som hette Bergstaden All Stars. Og uten dem så har ikke jeg gått. Det vet jeg, og det vet vi. Hei gutter, hei! Hæ? Ja, jeg har kjørt, ventet for meg dere nå. Ja, det er godt. Jeg som regel, jeg som må vente på dere. Det er tatt opp. Men Terje, jeg kan se her. Har jo liksom, nei du har jo da Terje litt sånn... Voldsomt. Fader da. Trygghetssalen. Nei, det er nødde altså. Og jeg vet jo, skal vi slå på. Ellen har i flere år vært Norges største spel med nærmere 12 000 publikummere. Det spektakulære utendørsteatret, det spilles midt i verdensarven Røros på Sleggøgen i månedsskiftet juli-august hvert år. Det startet likevel som en rockekonsert i en gymsal i 1980. Du, da tror jeg vi skal begynne med deg, Arnfinn. Hvorfor ble det skrevet en rockemusikal i 1980? For det hadde jeg ikke vært gjort før. I den forstand, nei. Jeg tror vi var ganske tidlig ute. Ja. Og så hadde vi hadde jo lyst til å markere oss litt. Grann, da. Og så var ikke vi gode nok som instrumentalister. Nei. Og kanskje ikke som sangere heller. Og da måtte vi finne på noe som var litt utenom den vanlige stien. Ja. Og da kom jeg på det her med Karoliner. Ja. Og så ble det en 2-3 oppsett. Det er ingen dørs på Røros, og så ble det jo lagt på is da i 1993. Ja. Men hvis du tenker 1980, hvordan vil dere beskrive Røros på den tida? Hva slags kulturmiljø var det på Røros? Vi var inne i halen etter 70 år, og det var veldig mye folkemusikk blandet inn til det vi holdt på med, altså rundt oss da, var det. Så var det da en rockemusikal når det var et så sterkt folkemusikkmiljø, og så blir det da en rockemusikal? Det er på grunn av han. Ja. Er det for han satt på bakrommet på Amnus bokhandel og skrev manus på sterkt preget og sterkt inspirert til Jesus Christ Superstar. Ikke sant. Så gikk det jo da mange år før stykket ble satt opp igjen. Det var liksom i 1980 noen oppsetninger, og så kom 90-tallet. Hva var grunnen til det? Nei, grunnen var rett og slett at Nove presset på for å få Arnfinn til å sette opp dette her. Ja. Og Arnfinn ville ikke. Nei, han var negativt dette her. Som vanlig. Som vanlig. Men det handlet jo om at det var 350-årsjubileum for Røros kommune. Mhm. Og at det skulle skje store ting, og det ble nedsatt en jubileumskomite og så videre. Og det var jo den forbindelse at Ove fant ut at det nå var på tide å sette opp alt det her. Men fortell litt om det da, i 1993, og så skulle dere da bestemme dere for å sette opp, for det var jo også utendørs, ikke sant? Da bestemte dere. Nei. Ja, et lite øyeblikk der. Ja. For det at det var nemlig sånn at vi skulle ha det inndørs da også. Nettopp. Og jeg husker at jeg satt opp et lite budsjett på et A4-ark. Og da tror jeg det var på 40 000. Og da drev vi og lurte på hvis vi skulle få inn hester inn i salen og sånt da, for vi skulle ha hester. Og så skulle vi i jubileumskomiteen med dere der. Der var det satt i høye herrer som bestemte om vi skulle få penger og greier, ikke sant? Jeg og Arnfinn. Og jeg skulle være med å argumentere for å få sette opp det her innendørs. Da hadde da Unge Strømmevold funnet ut, midt i møtet, så sa han, nei, vi skal ha det utendørs. Og det hadde han ikke informert meg om, så da skulle jeg argumentere for et utendørsteater som jeg ikke hadde noe som helst peiling på. Da var det nære på at vennskapet gikk ærlig, altså, for da tror jeg nesten vi kunne drept den. Vi fikk jo skrapp ut i gangen da, kommer jeg jo. Men der gjør jeg ikke noe mer. Men du skjønner, ja, det der... Jeg bodde jo i området her i dag, vet du, i spillområdet. Jeg var ute og gikk med hund om kvelden. Og jeg vet, her er jo kjempeplass, ja. Og det vann jo ikke å informere en stein om det. Ja. Men dere hadde jo da aldri satt opp et utendørsspill. Ove, kan du ikke fortelle litt om denne innsatsen som ble gjort i den
i den tiden, for det var noe et eller annet, og dere hadde gjort det før, satt opp en budsjett på 40 000, og du i et møte fant ut at det skulle gjøres utendørs. Fortell litt om den tiden, for det var jo en gründertid. Ja, men det var jo, altså vi kunne jo ingenting, vi kunne spille musikk, vi hadde det, men vi fikk med oss gode hjelper da. Så, men det var jo den prosessen med å få presset han apekatta der til å godta at han hadde skrevet noe sensasjonelt bra. Og det tok jo sin tid. Ja, så han var en stor brems han egentlig for... Ja, alt vi har gjort i Olsdal så har han vært bremsen. Ja. Det, men når det først skjer da, så går han jo all in da. Så dere gjorde alt, dere spilte, ja, dere var satt i styret og ja? Vi skrev program og vi snekret og vi spilte og vi, ja. Men sånn er det jo, hvis du skal sette opp en slag og frivillig, ikke sant, så må jo noen er bare trøtte. Jeg husker jeg drev, sprang rundt og sette annonser i programmet, det kostet 5000 kroner for sånn liten. Det var ikke så mange som ville ha trodde at det var noe vits i han og der, nei. Det var ikke så mange som trodde på oss i begynnelsen, egentlig. Kan det være? Ikke fråga. Ta oss slik. Reglemente. Kjenn det våpen. For sikkerheten. Vi ser for oss at vi skal bli et av de ledende musikkspill i Norge. Og ledende så mener vi blant de tre beste. Det året som jeg kom inn, så leverte man et regnskap med minus. Så det å sette fokus på inntekt, salgsområder og den type ting, begynte vi tidlig med. Men det er jo litt artig å tenke på ettertid, for det møtte jo også motstand, ikke sant? For det var, altså, gløggkjæringene for eksempel, de var ikke de mest... Kanskje endringsvillige personene jeg møtte, for de skulle gjøre det sånn som de hadde gjort det før, med Ega Gløggbu, og der var det sånn og sånn det skulle være. Sånn at det var prosesser underveis i forhold til at vi skulle gjøre endringer, men det visste også hvor sterkt eierskap folk hadde til den. Sånn at det å da behandle frivilligheten med respekt har vært veldig høyt for meg. Har det. Fordi at frivilligheten er den viktigste egenkapitalen som Elden har. Og det å da håndtere den med respekt og ordentlighet, og prøve å legge til rette forholdene for frivilligheten, det har vært et mantra hele veien. Mamma setter seg litt nærere enn Stig Arvid, så kan Olav sette seg sammen med mamma. Ja, da blir det ikke brett. Ja, ja, jeg vet ikke hvordan... Er det fint det her? Er det bra? Har du med alle nå? Nå har jeg med alle. Ja. Hold inn magen, ja. Hold inn magen, ja. Det koser. Nei. Vi får bare prøve det. Det er det beste. Alle på Elden er jo frivillige. Og vi er like viktige. Enten du vasker do eller du står på scenen, så er du viktig når det gjelder Elden. Det er veldig min vennskap. Jeg har fått... Mange venner, jeg har mange venner som er med, og som har vært med, så jeg har heller kontakt med dem utenom at de er med også. Så det er veldig fint å komme på Elden da, hvert år og møte dem. Det er som sett i batteriet dine i jord. Ja. Nei, men Elden er jo en smeltedigel til alle aldere. Det er jo folk fra 6 år og oppover til 75-80. Og vi har jo jobbet godt sammen, alle sammen, og alle er like viktige.
Vart med første gang i 96, andre året til Elden. Det var en fin arena til å ja, videreforedle mange talenter som har sprunget videre ut i verden, både til større og store stjerner og store scener. Jeg synes det er veldig imponerende, og at hele maskineriet klarer å gå så smertefritt rundt som det faktisk har gjort. På Elden så kan alle gjøre noe. Det finnes noe å gjøre for alle. Og det er en så viktig arena for dem som kanskje ikke føler at de duger til noe, som kanskje ikke gjør noe spesielt. Men på Elden så kan de få lov til å blomstre. Ja, det er ikke bare statistroller. Det er mange roller. Og så selv om det er 100-150 stykker på scenen, så er vi like mange bak. Og det er alt ifra å pipe en billett til å sette fram brødskive til å ja, eventuelt trøste noen og faktisk sette på et plaster eller være litt medmenneske. Det er litt viktig. Som kjæringa så har vi prøvd å slutte mange ganger. Så hører vi en Elden-sang rundt juletida, og da er jeg på natt. Så savnet kommer. Jeg så dem også, kanskje var jeg den siste, som så dem alle i livet. Jeg så dem også, dem var tarvelig og grå, og dem flamma syk til hverandre. Men jeg skulle gjøre, og de skulle ha sagt, jeg tenkte vi skulle prate litt om musikken. Musikken har jo siden 1980 og frem til i dag vært gjennom en voldsom utvikling det også. Noen sier at det er kanskje det sterke varemerket til Elden. Det er den der musikken i Elden som da har en egen evne til å fornye seg. Ikke sant? Det er sterke melodilinjer som kan arrangeres, og det har vært arrangert fra folkemusikk til en Stine Bom, det har vært popmusikk under Marit Momme Aune, det har vært rock, ikke sant? Det har vært mange, mange sjanger. Hva tenker dere om det? Dere er jo musikere selv, så dere kjenner jo det her låtmaterialet. Ja, det er meg. Nei, altså, det er jo ganske... Hva skal jeg si? Flersidige greier der, da, for at vi skrev, det var flere som skrev musikk, det er ikke bare en Arnfinn og en Bertil. Hadde noen låter og greier, og ganske, flere som arrangerte, og ganske sterkt forhold til det, da, selvfølgelig. Og så ble det jo etter hvert endret på det, da, sånn at det skulle bli bare Reithau og Strømmevold musikk. Det var vel når Marit Moen Baune kom inn i bildet, var ikke det, Arnfinn? Jo, jo. Ja. Og det var noe ganske traurig for oss som andre da, som har skrevet og arrangert musikk. Så vi hadde jo vært fighta med dere der. Det må nok innrømmes. Men ettertid så ser vi jo det at det du snakket om, at styrken til Elden er at det fornyer seg. Så det må vi bare legge oss flat på. Har dere tenkt på at egentlig bana dere vei, alle andre kulturarrangement på Røros, de kom liksom etter Elden, både vinterfestspill, litteraturfestival, folkfestival. Har dere tenkt noe på det? Nei, vi har jo firma som startet Røros Teknikk, for eksempel. Har jo aldri vært til å sette i gang det firmaet uten Elden. Men dere var jo gründere, ja, som startet noe som... I dag er jo kjempestort, men da kom det jo, da vokste jo frem de andre festivalene og de andre arrangementene. Jeg tror nok det at vi bana litt vei, det tror jeg faktisk ikke har tenkt på sånn, men du har kanskje rett i det. Det vi gjorde var vel egentlig å vise at det gikk an, på en måte. Men det tok jo mange år før vi fikk med oss næringsliv og sånt. Før det løsnet, jeg tror det var... En direktør oppå her som gikk ut og avviset og sa at det genererte overnatting og sånt. Da løsnet det litt. Da skjønte kanskje folk at det her kunne bidra med inntekter til Røros sånn generelt. Det er jo ganske hasardiøst å sette opp ting ute på Røros. Ja. Men, i og med sånn, som Elden og den historien, så spiller jo egentlig ingen rolle hvilket været er.
vi vil nesten ikke ha solskinn og varm, vet du. Det bryter litt med historien, det. Du sa, Siri, at vi spørte på lag med turistnæringen. Det gjorde vi jo. Ja. Men det var på ett punkt vi ikke var helt enige. Ok. Og det var billettpris. Kjenn på. Ja. Det kommer ikke på beløpet vi foreslo som billettpris. Var det 115 kroner, tror jeg. 115, ja. Å nei, det går aldri. Du får ikke sett billetter over i 85 kroner eller noe slik. Så hvis du skal ha billetter til 115 kroner, da slutter jeg på det jeg som sa. Ja. Da vil jeg ikke ha vært med den der. Men det gikk jo bra. Det ble jo fulle hus. Det ble faktisk så mye på tribunene, og i følgen til Hjelven, så gikk tribunene slik. Jeg opplever at Røros har veldig mange gode mennesker som har veldig drivkraft og pågangsmot innenfor den kulturelle sektoren. Gjør det. Men at Elden har hatt... Altså, vi må passe på at vi begynner å skryte for mye av Elden nå, vet du. Altså, må vi. Men at Elden har vært en viktig drivkraft i det kunstneriske miljøet på Røros, det tror jeg er... Ja, det er ikke et tvil om. Jeg håper jo at vi fortsetter å styrke Elden-familien, og så håper jeg jo at vi har kommet inn på statsbudsjettet, fått en plass der. Det fortjener Elden som Norges største spel, og ikke minst Norges største barne- og ungdomsteater. Tenk på at av de 100 frivillige på scenen her, så er kanskje 80% under 25 år. Hestang du trumen, Sonius, har du mistet all forstand. Tru du av stand. Man er stolt av Elden, og stolt av det Elden også betyr for Røros-samfunnet. Og så er det jo Arnfinn og Bertil da, som er opphavsmenn til dette her. Altså, de har jo lavet noe over et budskap som aldri blir uaktuelt. Som aldri blir uaktuelt, sant? Dessverre. Jeg tror også at det er et element som er med på å bygge, altså, og aktualisere og gjøre at folk er opptatt av Elden. Altså. Det er jo Nordens største tragedie, da. Så, og det vises jo her med kibitsen. Det her er jo, de skulle jo ta Trøndelag, da, og Karl 12. Gikk inn i sør, og han ble jo skøtten og rett, og da kom det jo beskjed til Armfelt, og da ramlet jo alt sammen, og rettretten, og den gikk jo galt, da. Det var jo ikke mange som døde i krigshandlinger, vet du. Det var jo sykdommer og sånn som kom. Så det viser bare ikke håpløst og dumt det er. Og enda så har vi lært akkurat det samme. Fortsett likadan. Så du kan godt sette Elden opp mot det som foregår i dag. Og på en teaterscene så får du veldig nær i, og kommer veldig nært. Ja. Men at folk går at med en ettertanke, det vet vi at de gjør etter med sitt Elden. Og det er mye tårer ut og går også. Det er hardt for skuespillere nå. Jeg hadde jo hovedrollen i 20 år, og jeg må innrømme på slutten, så rann det tårer her, for du levde så inni det som... Og da sa jo regissøren, i hvert fall til å begynne med, hun Rulle Smith, at det er ikke du som skal skrike her, så sa det, det er publikum som skal føle her nede, men det er så... ja, det var ikke enkelt. Armfelt, seien er slaget skal stå. Vi har vært her flere vekker. Armfelt, skal vi ikke kjempe snart?
det betyr mye for Røros, for handel og for næring. Det vet vi det gjør. Men det betyr mest for, tror jeg, det barne- og ungdomsarbeidet som ligger i båten her nå. Det er jo en drøm som var ganske liten til å begynne med, som har vært veldig stort da. Men det er jo, og det må jeg si, det skyldes ikke. Nei, det skyldes jo hele Røros-samfunnet som har vært med og bygd opp under dette her. Det var fint å ha det her etter seg. Vakte hvert skrittet til. Sånn skal det da ikke være.